Jeg skal rette på oppgave 217. Lysets fart er 3,0108 meter per sekund. V er lik 3,0108 meter per sekund. Mens lydens fart i luft, så her har vi to hastigheter, så da kan vi ta... det var lysets fart ved lys, 3,0108 meter per sekund. Lydens fart i luft er 3,3102 meter per sekund. Så ved lyd er 3,3102 meter per sekund. Ved 0 grader. Et lyn slår ned 1,65 kilometer fra oss, så det er en strekning på 1,65 kilometer. Og vi ser først lyset fra lynnedslaget og hører så tordenbraket. Hvor lang tid, spørsmålet A, hvor lang tid bruker lyden på denne strekningen? Så da blir det T-lyd. Hva er altså T-lyd? Vi har en formel for å regne ut når vi har konstant fart og kjenner strekningen, så kan vi regne ut tida med å si at det er strekningen delt på farta, S delt på V. Og så, hvis vi skal bruke den formelen, så må vi passe litt på enhetene. Vi har farta i meter per sekund, da trenger vi å ha strekningen i meter. Så da gjør jeg om her oppe. For å gå fra kilometer til meter, så ganger jeg med 1000. Så det blir 1650 meter. Og da får jeg en strekning 1650 meter. Og delt på farta, nå var det lyden vi skulle ta, så jeg kan skrive at det er T-lyd. Jeg liker S delt på V-lyd. Så 3,3102 meter per sekund. Så hvis jeg skal skrive det i kalkulatoren, så er egentlig det enkleste å skrive 1650 delt på 330. Altså 3,3 ganger 10 i andre, det er 10 i andre er 100, så det blir 3,3 ganger 100, som er 330. Da regner jeg ut på kalkulatoren. Ja, akkurat, det er 5. Nøyaktig 5. Så 5 sekund. Vi har brukt meter og meter per sekund, da blir tida i sekund. Og så, hva er tida lysebruket? Det er samme formel, men nå bruker vi farta for lyset. Så 1650 meter, delt på 3 10 i åttende, det er 3 etterfulgt av 8 nuller. Så det er egentlig, hva jeg sier, ikke 3 etterfulgt av 8 nuller, det er 3 ganger 10 i åttende som er 100 millioner, så det blir 300, jo 3 etterfylt av 8 nuller, 300 millioner meter per sekund. Så hvis jeg regner ut på kalkulator, så får jeg 0,50 og så 5,5. Hvis jeg skriver det i standardform, så teller jeg antall nuller som er før den første femmeren. Det er altså 6 nuller. Og da blir det 5,5 10 minus 6. Og det her er i sekund. Da har jeg rundet av. Kalkulatoren min har nok sannsynligvis... Nei, det er faktisk en nøyaktig tall. Så da er det ikke noe avrunding, hverken i den første eller den andre. 5,5 10 minus 6.
10 minus chatte är en miljondel. Alltså 10 chatte är en miljon och då blir 10 minus chatte en miljondel. Så det är 5,5 miljondel av ett sekund. Och så den är lite vanskelig att värdera om är det ger det mening eller inte. Det värderar riktigheten av svaren våres. En miljondel av ett, eller 5 miljondel av ett sekund, det är i alla fall väldigt kort tid. Hvis vi hade något i storleksordning 1 sekund eller för den slags skull en tidel sekund så kunde vi egentligen tänkt att det måtte vara fel för lyset. Och så när det gäller lyden 5 sekund för att lyden ska gå 1650 meter, hörs inte helt galet ut. Så då har vi i alla fall ta en form för värdering av resultatet, resultaten.